Ja. Velkommen til årets brenning av soliskjorte. Take da, one. Da altså pause I kampen mellom Lyn og Rosenborg. Og en soli har spilt så dårlig at nå forsvinner opp. Det lukter så jævlig. Ja, det lukter ikke så jævlig som når soli spiller lill. Jeg legger inn I avgjøspapir. Jeg nekter å gjøre seg noe forbannet tvers over soli. Det en trekk inn I rundt. Nei! Dau! Hei, da trenger oss avgjøspapir. Ta ut drakta, så legger vi inn. Nå får yes! Oh, it's burning! BURN! MOTHERFUCKER! BURN! Fy faen, så hele. Det gjorde faen meg godt, gutt. Åh, oh, ja, den brenner godt! Ah, it's burning good! Come on!